Nå kan du også spille V75 på onsdager. Fra og med onsdag 5. desember kan du spille V75 bonus på Bjerke. Et nytt onsdagsprodukt med 65% tilbakebetaling. Om ingen klarer 7 rette, går premiene inn i 6-potten. Får ingen 7 eller 6 rette, går premiene til 5-potten. Du vil få med alt i en ny onsdagssending på Rikstod Direkte og VGTV fra klokken 17.45. Husk å spille V75 bonus før 19.00.